for skiforholdene. Fra I morgen, lørdag, så kommer det å bli helt greit. Da blir det 7 kilometer, både med klassisk og fristil. Har du kjørt opp nå I dag, eller er det... Vi har lagt såler og stikket og merket opp nå I dag. Mm. Og så det løyper som sagt ifra I morgen tidlig. Ja, Lovind, har du snø på fjellet? Ja, endelig kom det snø. Avlyst sesongstart, men du har fått det snø likevel. Jeg heldig som har Valdresflye, ja. Her det jo fine forhold. Det mye snø her oppe. Tror du det holder, eller det å invitere folk opp her nå? Ja, det jo 7 kilometer med løyper, og det bare å komme opp her. Da skisesongen her er klart åpnet. Ja, starter vi.